Det sies at vi fotgjengere er særlig utsatt, men noen fare for trafikken er vi neppe. Vi? Tvert om, trafikken er en fare for oss. Ασύπια στην κρόση. Nei, fotgjengere hans redden flyr og svimer ut i gata som er det hele byen. Det er dem som gjør trafikken farlig. Nei, vi fotgjengere er sannelig ikke stort vi skal ha sagt. Vi har jo ikke annen rett i byen enn fortau å gå på, knapt nok det. Ikke bruker de huet. Ikke bruker de øya. Det eneste de bruker er beina. Jeg skulle kjøre dem rett ned. Det er det eneste de skjønner. Og det er vel ikke alltid fotgjengernes feil heller. Jeg synes det er en daglig å se bilister her i byen som ikke bare er uhøflige, men rett og slett hensynsløse mot fotgjengerne. For eksempel har ikke de lov til. Nei, nå er det vår tur. Det er grønt. Lys. Fotgjengere må lære seg at det går i pulje over gata. Ikke kreke seg over en og en. Og biler må få lov til å kjøre når den første klumpen er passert. Ellers blir vi stående der. Til det røde lyset kommer igjen. Og trafikken blir helt blokkert. Men ofte er det slik at har fotgjengere retten til å gå over gata? Blir de bare stående og glo. Det er denne sviminga som gjør den så nervøs. Men vet aldri om man har i menn. Hver dag fylles byen av fotgjengere som ikke har klart for seg at grønt eller rødt lys er en sak om liv og død. Fotgjengere som gjør gata til et livsfarlig ingenmannsland med en alles kamp mot alle. Fotgjengere som hver gang de kommer til et kryss tenker som så at «Shit, det er vel ikke så farlig hva jeg gjør, en enkel fotgjenger». En slik innstilling setter først og fremst oss selv i fare. Men vi tenker sjelden på at vi i dag er flere hundre tusen fotgjengere, og at vår holdning derfor er avgjørende for både rytmen og farten i hele byen. Vår mangel på trafikkbevissthet øker usikkerhets- og faremomentet for alle trafikanter. Stans på ett punkt forplanter seg lenger og lenger utover i byen. På den måten er den samlede transporten i byen et eneste stort lass som vi alle sammen er med på å trekke. En enkelt fotgjenger kan godt være den lille tuen som velter det store lasset. Men når lasset velter, faller det over oss alle.
For øyeblikket ingen biler inne. Prøv litt senere. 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 Vi må gjøre alt vi kan for å hindre uhell som skyldes tankeløshet og uforsiktighet. Og vi må gjøre det til en vane å følge de reglene vi nå en gang er blitt enige om for å sikre trafikken. Men det er ikke alle forhold som lar seg regulere. Her må vi få i stand det samspillet som bygger på forståelsen av at alle som daglig ferdes i en by har den samme interesse i å komme fort fram. Trafikkultur er ikke noe annet enn godt samarbeid mellom oss som ferdes i gata. Og først når vi oppfatter oss selv som deler av en større helhet og sammenheng, trafikken i Oslo, kan vi samarbeide oss fram til en sikker og flytende trafikk. Kan vi få trafikkfølelsen inn i vårt daglige vanemønster, vil usikkerheten og misforståelsene forsvinne, og vårt byhumør vil slå om i vennlighet. Vi vil møte Oslos utvikling til storby med en ny stil, storbystilen, som er preget av hensynsfullhet, sikkerhet og effektivitet.